jeg tenker ikke så mye over det, men det er jo litt stolthet å være veteran generelt. HV betyr muligheten til å jobbe i Forsvaret. Nå har jeg endelig muligheten til å få mestringsfølelsen og den sosiale biten, felles forståelse, tilbake. Tidligere erfaring så har jeg jobbet i Afghanistan med utgangspunkt i artilleritjeneste. Jeg har vært ca. 23 måneder av livet mitt i intox-tjeneste. Så jeg har masse erfaring derfra som jeg kan bidra med her i Heimevernet. Ekte hendelser som jeg har sett på hvordan en kan gjøre bedre og kan hjelpe de andre til å få en liten pekepinn på hvordan det faktisk er. De har jo vært ute i striden før, og dermed så vet de hva som skal til. Og jeg opplever spesielt innenfor detaljbiten og innenfor det å gjøre ting ordentlig, så er de litt mer kompromissløse enn resten. Og det har resten godt av. Det er ingen tvil om, og det hever nivået generelt. We'll be right back.